kan ta med deg på jakt, på fiske, hvor som helst. Og du har en sånne ruta der, der... De ligger så fort til å gå fra, så er det sånn at de skal gå fra. Men det blir særlig ikke masse mot det. Ja, da har du begge bena, så... som kan klare 6 personer om dagen, hver eneste dag, eller 10 personer på weekend, og der